Hei, hei. Hva skjer da? Å, dette er dumt. De liker hverandre. Vi må finne på noe. Ja, det er så dumt at mannesjefene har forlatt meg. Vi later som om vi er forelsket, vi også. Og jeg elsker deg. Og jeg elsker deg. Men se, der kommer de. Og de er forelsket. Åh. Dumt. Dette er veldig dumt. Vi må finne på noe. Jeg tror vi må slå opp. Yay! Jeg elsker deg.